Hallo, hei, hei. Folkens! Da var klokka ni. Nå er vi live her inne fra stua vår. Det er vi. Vi har laget oss litt te. Så vi skulle ta en liten prat. Vi skal kose oss her i dag. Og vi skal høre litt om hvordan dere har det. Ja. For en av de grunnene til at vi har en Facebook live i kveld er å spørre, hvordan går det med dere? Ja. Har dere det bra? Fordi at det er det som er viktig nå, det å ha det bra. Mm. Nå er det en veldig spesiell tid for landet vårt, for verden egentlig, og vi lurer på, går det bra med dere? Ja. Legg igjen en emoji i kommentarfeltet her, som beskriver hvordan dagen din har vært. Uansett hvordan det har gått, så kan vi få se hvordan du har det, hvordan det går med deg, og hvordan du og familien din klarer dere gjennom de her dagene her, når det er litt spesielt liv. Alle er hjemme. Ja. Eller de fleste da, det finnes jo fortsatt folk som er ute på jobb og sånn. Ja, det gjør det. Men, ja. Ja, det er fint hvis du legger inn en kommentar, en emoji, der hvor du sier hvordan du har det, eller hvordan du har hatt det disse dagene som har gått. Og fremover så vil vi bare rette fokus mot å ha en god tid. Ja. En tid der hvor det er mye fred, mye kos og lave skuldre. Ja. Ja. Vi tenkte vi hadde lyst til å bare kjøre en liten livesending i dag og komme med litt oppmuntring, litt trøst og litt håp. For det er jo mye frykt nå, og det er, folk er usikre. Det er en utrygg og stressende situasjon for mange. Mm-hmm. Det er mange barn som føler seg redde og utrygge. Det er mange foreldre som føler seg redde og utrygge. Da kan hende at du har noen i din familie eller nære familie som er syke eller har helseplager fra før, og som er redde for å få korona, ikke sant? Ja. Og vi føler veldig med de som er i utsatte situasjoner. Ja. Eller som har helsemessige problemer da, som gjør at de er ekstra utsatt. Mm. Samtidig så er vi her for å si at dette kommer til å gå bra. Vi klarer det her. Ja, vi gjør det. Ja, vi er her for å heie på deg og din familie. Ja. Det er jo flere som har laget sånne grupper på Facebook, der hvor vi hjelper hverandre. Ja. Og jeg håper at vi klarer å gjennomføre det å hjelpe hverandre, men også gjennomføre det å fortsatt stå sammen med hverandre i tida etterpå også. Ja. Det er ikke bare nå vi trenger hjelp, men senere også. Ja. Ja. Og så synes vi det er så viktig å heie hverandre fram og oppmuntre hverandre. Spre litt oppmuntring og litt trøst og litt håp i den tida her. Ja. Og så vet vi også at det er mange familier som synes det er veldig uvant å ha barna sine hjemme. Mm-hmm. Fordi at mange har barna, de aller fleste har jo barna i skole og barnehage. Ja. Og mange synes det blir veldig uvant. Og noen skal jo også ha hjemmekontor. Mm. Og noen har stort press på seg, med masse de har som de må gjøre i forhold til jobben. Mm. Og så er barna hjemme, og så er det kanskje kaos og vanskelig. Mm. Så vi er her for å si at det her går bra. Mm. Det her kommer du til å klare. Ja. Vi mennesker, vi er på en måte skrudd litt sammen sånn at vi kommer oss gjennom kanskje mer enn det vi tror. Og det her tida her er jeg helt sikker på at vi kommer oss gjennom. Ja. Jeg tror at vi kan si som så at det er kanskje høye krav. Kanskje det er skoler som, eller foreldre som tenker at vi må stå på, for skolen sier at vi skal gjøre lekser, og vi skal gjøre sånn, og alle arbeidsplaner og sånn. Mm. Men ja, det er jo riktig. Men samtidig så tror jeg at det er en liten forandring i hele atmosfæren, både hjemme og i samfunnet ellers. Mm. Og jeg tror at det er vi trenger en liten innkjøringsfase. Ja. Jeg tror ting går ikke av seg selv bare etter en dag eller to dager. Så gi det en uke. Det er fortsatt halvannen uke igjen av vår tid, der hvor vi ikke skal på skolen i hvert fall. Det har gitt oss to uker. Ja, i første omgang. I første omgang. Så, så gi det en uke kanskje, og prøv å smil. Smil og vær glad. Og, tenk at det går bra. Tenk positivt på den situasjonen. Ja. Så tror jeg det skal gå fint. Ja, jeg tror også det kommer til å gå fint. Og jeg tror det er viktig at vi løfter frem at det her klarer vi. Ja. Det her kommer Norge seg gjennom, det her kommer verden seg gjennom, og så ber vi vår familie, vi ber mye for oss som familie, vi ber for venner, vennefamilier, og vi ber for landet vårt, og vi ber for verden. Og det, hvis du er en familie som tror på bønn, så vær med å be. Ja. Samle barna dine sammen på kvelden eller på morgenen, og si at du, nå skal vi gå i forbønn for landet vårt. Mm. Tenk å være lange bønner, det kan være bare Gud sier nåde til landet vårt. Ja. Gud, si nåde til oss. Ja. Kom, Gud, med din kraft. Kom med din helbredelse. Ja. Utslett sykdom. Hjelp oss. Styrk legene. Styrk de som jobber i helsevesenet. Ja.
At man ber sånne korte bønner. Ja. Og at vi i forbønn for familien vår og for landet vårt. Mm. Mm. Det tror jeg bra. Ja, det fint. Ja. Og så må vi huske at det en veldig uvant situasjon for mange familier og for barna våre. Så det kan være viktig å snakke om hvis du har barn som har mange spørsmål. De får med seg det utroligste egentlig, selv om de ganske små. Ja. Så snakk sammen, selvfølgelig ut fra alder på barna og sånn, men snakk sammen. Mm. Lær barna om hva det her Noen ganger det godt å ha litt fakta, bare litt informasjon. La barna stille spørsmål. Ja. Snakk sammen. Ja. Og så også understreke at mamma og pappa her for å passe på deg. Mm. Og vi skal gjøre gode valg, og vi skal ta hensyn til din uro. Men vi her for det. Ja. Jeg tror barna trenger litt ekstra nærhet nå. Jeg tror det. Ja. Jeg tror at vi ser at det mange ungdommer i alle fall som, som følger veldig med på utviklingen av dette koronaviruset og hvor mange som har fått det, hvor mange som i karantene. Og ja. At det veldig mye at vi skal finne ut hvor nær det har kommet oss. Ja. Og det skaper jo litt frykt fordi at man blir redd. Og vi ser at det mange som litt engstelige for at det skal nå meg, eller det skal nå familien min, eller at våre nærmeste skal bli rammet. Ja. Og jeg tenker litt at kanskje vi skal legge bort litt det her media. Ja. Vi trenger ikke å se på det hele tiden. Ja. Jeg synes det lurt å følge med litt på hva som foregår i landet vårt, og hva de lederne sier og sånn, men trenger ikke å følge med hver eneste time på utviklingen. Mm. For at det bygger i hvert fall ikke opp. Det spør jo frykt. Man blir jo litt sånn engstelig. Jeg tror man skal være litt forsiktig i alle fall med hva man fôrer seg med. Selvfølgelig følge med, men kanskje sette litt tidsbegrensninger for seg selv, og hvis man har tenåringer av hus. Så vi her nå for å bare komme litt sånn, hallo, dette går bra! Litt sånn motvekt til alle sånne skremmende overskrifter jeg viser. Og hvis du kjenner en familie, en vennefamilie, har noen venner på Facebook som du tenker trenger litt trøst og oppmuntring, så ta oss og del det her da, på din private tidslinje. Så du hjelper oss å spre, og hjelper oss å spre litt trøst og oppmuntring, for vi tenker at noen må komme med håp også. Ja, absolutt. Og vi har jo vårt håp i Jesus som en kristen familie. Så snakker vi mye med barna våre at vi har jo håpet vårt i han, og vi kan ta oss og legge livet vårt i hans hender. Mm. Og så har vi noe større, noe som større enn den verden her til og med, som bærer oss. Ja. Og så den lille barnesangen med at han har hele vide verden i sin hånd. Jeg synes det så fint noen ganger å se for seg at Gud går rundt med hele jordkloden i sin hånd. For oss det godt å hvile i det, og barna våre hviler også i det. Og vi minner dem på det at Gud, han bærer oss. Ja. Noen ganger, flere ganger i løpet av disse dagene har vi slått opp i salmene og lest spesielt salme 91. Den er bra. En veldig fin salme som kan bære oss litt, og at vi kan legge bort litt av frykten vår og legge, stole på Gud, legge bort liv i Guds hender. Ja. Mm. Salme 91, den passer perfekt inn i den tida som vi i nå. Så ta fram den, hvis du kjenner du som voksen også blir engstelig, så ta fram salme 91. Les den høyt for deg selv, proklamer den over huset ditt og familien din, og les den høyt sammen med barna dine. Mm. Den er sterk. Ja. Og så snakket du litt, Odd, om at kanskje noen ganger vi må legge bort skjermen litt. Det tenker vi sånn, et sånn praktisk tiltak som man kan ta i disse her tider, for ikke bli sugd inn i denne nyhetsfella og sosiale mediefella. Ja. Så hva har vi gjort denne uka her? Jeg tenker på at jeg har i hvert fall i dag baka brød, rundstykker, holdt på med ting på kjøkkenet. Ja, jeg har vært ute og laget fuglekasse og snekret litt sammen. Ja, du tok med deg barna her en dag og gikk en tur i skogen og grillet bål og greier og laget pinnebrød. Det gjorde vi. Det synes de var veldig gøy. Ja da, vi koset oss. Vi bor jo litt på landet, så vi har jo lett tilgang til skog og mark, der det ikke noen folk. Ja. Men så det spørs jo litt selvfølgelig hvor i Norge man bor, men man kan være kreativ og finne steder der man kan være ute for seg selv i Guds natur og hente litt inspirasjon. Og det er godt å komme seg litt ut av huset hvis man har mulighet til det. Det er jo det. Så er det godt å komme seg litt ut. Men hvis man ikke kommer seg ut, jeg mener vi har laget en sånn liste som dere kan få hvis dere går inn på hjertehjemme.no. Mm. Der kan dere få tak i en sånn liste med aktiviteter. Ja. Vi har printet ut våres her, hvor vi har 100 aktiviteter å gjøre for deg som hjemme med barn. Mm. Det er 50 aktiviteter inne, og det er 50 aktiviteter til å gjøre utendørs. Mm. Den får dere gratis last ned på hjertehjemme.no. Så kan du printe den ut. Vi har til og med laminert vår, for jeg tenkte vi skal henge den opp i gangen eller noe sånt. Ja. Sånn at barna, hvis de plutselig tenker at jeg har ingenting å finne på,
50 aktiviteter inne, 50 aktiviteter ute. No excuse. Du har noe å finne på. Bare se på den her. Ja. Nei, men seriøst, det her kan du ha senere. Akkurat nå det jo, vi tenkte, vi legger den her ut nå, for nå så vi så mange på sosiale medier som var sånn der, hjelp, hva skal vi gjøre? Vi skal være hjemme med barna hele tiden. Så mange ble veldig stresset på det. Men jeg tenker den her like fin i sommerferien, vinterferien, ja. Juleferien, og en regnværsdag som man ikke har noe å finne på. Ja. Så det et lite tips. Det har faktisk vært overveldende stor respons da. Vi må si det. Ja. Det nesten straks 2000 som har vært å laste ned denne pdf-en. Ja, det bra. Så tusen takk til alle dere på Facebook som har delt det her innlegget. Og som har hjulpet oss å spre det. Vi har fått overveldende stor respons. Så det kjempegøy. Men i tillegg til det her, da, så du har jo du snakket om at du har finnet noen som drev å snakke om det ved sansing og sånn. Ja, i dag så jeg på en mamma på YouTube som jeg ser litt på. Og hun snakket om det her med den spesielle situasjonen vi i forhold til det her med koronavirus, ikke sant? Det jo i USA, og det i mange andre land, og det jo over hele verden. Og hun snakket om det å skape en trygghet og en god atmosfære hjemme ved å bruke sansene. Ja. Det var en liten sånn ny tanke for meg, selv om jeg gjør det kanskje sånn intuitivt som mamma. Men hun snakket om det der, og for eksempel luktesansen da, at du tenner, at du gjør det koselig hjemme for å stimulere til trygghet og en god atmosfære. Mm-hmm. Tenn et luktelys, bak noe som lukter litt godt. Smaksansen, at vi lager god mat sammen med barna, smaker på, koser oss litt ekstra. Ja. I dag hadde vi litt ekstra god mat, for jeg hadde laget sånne suppe fra bunnen av, i stedet for posesuppe. Og den ble ekstra god også. Så det liksom å stimulere sånne ting. Hørsel, stimulere, sett på litt klassisk musikk, eller dansemusikk, og hoppe og synge og danse og sprette rundt i stua. Synsansen, altså det visuelle. Den stimuleres jo ved at det litt koselig rundt, så kanskje ta en liten opprydding en gang eller to i løpet av dagen. Når alle er hjemme, så kan det bli litt mer rotete og litt mer kaos. Ja. Følelsesansen da? Ja, man... Kims lek? Kims lek, ja. Finn fram noen ting og tang som legger på et brett og ha et sånn tepp over, og så skal vi føle oss fram og sjekke ut hva det er. Ja. Ja, det er kanskje ikke Kims lek det, det er jo for å huske Kims på lek. Ting det. Oh, ja, det er... Men det er også føle ut på ting, sånn slim og... Så det å skape en god atmosfære når alle skal være hjemme over x antall uker, vi vet jo ikke helt hvor lenge det blir heller, Nei, det er kjempeviktig. Mm. Vi har også delt mange, mange flere råd i et par YouTube-videoer som vi har lagt ut i løpet av de siste dagene. Mm. Så jeg har lagt en link til de et eller annet sted, finn dere det, på den posten her med livesendingen. Mm. Eller gå til YouTube og bare søk på Hjertet Hjemme. Så er det en video om de 100 aktivitetene for deg som er hjemme med barn, og så er det en video om å ha skole hjemme, rett og slett. Den har vi også fått overveldende stor respons på. Det har vært kjempespennende. Ja. For nå har jo hele Norge hjemmekontor og hjemmeskole. Det er sant. Så det er veldig spesielt. Vi lever jo litt sånn her til vanlig. Ja. Vi vet at vi lever veldig uvanlig. Plutselig nå gjør alle det. Og det mange som har kontaktet oss og spurt, kan dere være så snill og dele litt om hva dere gjør når dere er hjemme? Ja. Så vi har lagt en helt lang, svær video om det på YouTube. Så vi skal ikke gå inn i detaljer i det, for mange av dere har sikkert sett den. Nei. Og det er ikke det vi er her for i dag. Nei. Nå er vi for å gi håp og trøst og oppmuntring. Det er vi. Ja, og for å si at dette kommer til å gå bra. At vi har tro på at Gud er større enn alle problemer, og vi har tro på at Gud har fredstanker for deg og din familie, ikke ulykkestanker, han vil gi deg fremtid og håp. Mm. Det er det vi tror på. Og så ble jeg minnet på et annet vers i dag også, som står i Josva, så det må være modig og sterk, og la deg ikke skremme, for Herren din Gud er med deg. Mm. Så husk også på det, at Herren er for deg, han er med deg. Det er lett å bli skremt når det skjer litt sånn overveldende ting i verden. Og særlig det her med spredning av en virus, så er det litt sånn ut av kontroll, kan man føle på, ikke sant? Mm. For vi vet ikke helt hva vi skal gjøre, og vi vet ikke helt hva som kommer til å funke. Men ingenting er for stort for Gud. Han er mektig, og han er stor. Han stoler vi på. Ja, det gjør vi. Hva er det mer vi skal si? Har dere noen spørsmål? Ja. Still spørsmål i kommentarfeltet under her, hvis dere lurer på noe. Jeg har laget meg en liten huskeliste på telefonen min,
For jeg synes at det litt greit noen ganger å bare prøve å huske hva jeg skulle si. Jo, det en ting vi skulle si. Det her. At når man mister kontrollen hjemme, nei, når man mister kontrollen ute, altså vi går ikke lenger på jobb, barna ikke lenger på skole og barnehage, det smittefare, vi skal unngå venner, vi skal unngå kontakter, vi har liksom ikke fritidsaktiviteter eller noen ting lenger, nei. Så kan vi føle at vi mister litt kontroll. Mm. Og da kan vi bli ganske stresset. Ja, det sant. Hva kan skje i et ekteskap eller i et familieliv da? Når man blir stresset, føler at man mister kontroll. Da blir man jo litt sånn, kanskje litt amper, og litt irritert kanskje. Ja. Og jeg tenker, det kanskje dumt, når man må være hjemme. Da får man liksom ikke noe plass til å komme seg unna, eller til Nei. Å gjøre noe annet. Nei. Så det bra tenkt, bra skrevet. Ja, jeg tenker det en naturlig respons. At man kan føle at det kan bli litt sånn amper stemning. Også for at man kan få litt sånn der, hva heter det, når man hjemme hele tiden. Man kan få sånn brakkesyke, det? Ja, det heter kanskje det. Ja, at man føler seg sånn innesperret i sitt eget hus. Ja. Det kan man jo hjelpe litt på med å gå en tur, eller komme seg ut i naturen eller i skogen, men man kan bli litt ensom også, for man litt alene, og barna kan bli ensomme, for at de treffer ikke så mye venner som de vanligvis gjør. Men det som viktig at ikke vi angriper hverandre. Nei. Og det jo ikke, altså hvis vi begynner å krangle, altså det jo ikke Odd sin skyld at vi må være hjemme på grunn av koronavirus. Nei. Og at vi heller ikke lar det gå utover barna våre, som den svakere, altså. Det lett hvis man frustrert som voksen, og begynner å kjefte litt ekstra på barna, men husk at det ikke barna sin skyld. Nei, og de er like frustrerte de også. Ja, det ikke vår skyld heller. Nei. Så jeg tenker at vi må gi et smil i stedet. Ja. Og så må vi gå en ekstra mil, og så må vi tenke litt på å løfte de andre opp, i stedet for å hevde seg selv. Ja. Ikke være så egoistisk. Ja. Prøv å legge bort sitt eget, og tenke på den andres. Ja. Det og vel. Jeg tror at nå en god tid til å øve seg til å være overbærende. Ja. Gi nåde. Gi litt tid og litt rom til hverandre. Ja. Be om tilgivelse, hvis vi gjør noe dumt og blir sure. God idé. og kjefte litt for mye, eller klage litt for mye. Ja. Det mye lettere å være sammen innesperret i et hus hvis alle prøver sitt beste for å hjelpe til og for å gå en ekstra mil og for å gi litt nåde. Ja. Gi godhet. Ja. Jeg tenker nå trenger vi det. Hele Norge. Nå trenger vi det. Og det også en oppfordring til deg som ser på, i tillegg til i din egen familie, så spre litt håp og litt oppmuntring da, på sosiale medier. Ja. Jeg blir litt oppgitt noen ganger, for jeg synes det så mye som så negativt i nyheter og sånn. Så spre litt oppmuntring. Ja, legg ut et bibelvers, eller legg ut et smil, eller legg ut en god tanke, eller legg ut applaus til helsevesenet som gjør det de kan, eller politiske ledere som prøver å gjøre sitt beste. Ja, fokus blir positivt. Så alle prøver å gjøre sitt beste nå. Det jo ingen som prøver å få det her til å bli en stor krise. Nei, og vi kan prøve det hjemme også. Ja. Og få det til å bli best mulig hjemme. Ja. Ved å smile og være god mot hverandre. Ja. Vise medfølelse. Ja. Jeg blir i hvert fall veldig glad når du kommer til meg hele tiden og snakker om hvor god mat jeg lager. Ja, men det jo bibelvers som sier det. Vær god mot hverandre og vise medfølelse. Ja. Så dere tilgir hverandre. Mm. Ja. Det viktig. Det bra. Så nå har vi en mulighet til å øve oss på det. Mm. Øve oss på å elske familien, gå en ekstra mil for de vi bor i samme hus om, og prøve å gjøre det her til så fin tid som det kan bli da. Ja, og det her jo en god tid å skape minner på. Jeg tenker sånn som før i tid hadde vi jo album der vi limte inn bilder, det har vi ikke så mye av lenger nå, men det er jo sånn bilder hvor vi sitter på tur, eller vi er på ferie, eller vi gjør et eller annet. Mm. Og det her er også en kjempefin tid til å skape gode minner på. Ja. Men det krever jo at vi er gode, og at vi smiler, og at vi på en måte sier at nå skal vi kose oss, eller nå skal vi lage et godt minne. Ja. For eksempel ut på tur, eller spille et spill, eller gjøre noe sånt. Ja. Vi har for eksempel lest en utrolig spennende og gripende bok høyt sammen for våre to eldste barn. Så vi har sittet mange kvelder nå etter vi har lagt minstemann, og bare sitte og lest og vært helt oppslukt av høytlesning fra en bok som har vært så spennende. Og hatt mange gode samtaler rundt den boka. Så finn fram gode bøker. Hvis du ikke, altså bibliotekene er jo stengt, men jeg tenker nå er det tid for å støtte bokhandlene litt. Ja, kanskje det. Så legg inn en bestilling på bokhandelen, eller finn fram og let litt i bokhylla. Kanskje du har noen gode bøker som du har lyst til å lese om igjen. Ja. Det er mange muligheter. Mange muligheter. Lag mat fra bunnen av, bak, brød, gjør ting som du ikke gjør til vanlig. Snekker fuglekasser sånn som Odd har vært ute i garasjen og gjort, eller rydd i kleskapet og få litt orden.
rundvask på kjøkkenet, altså, liksom bare ikke sitt hele tiden foran skjermen og følge med hvor mange som har blitt smittet og hva som har skjedd, men bare legg også litt bort nyhetsoppdateringer og få gjort ting som du kanskje ikke får tid til ellers. La oss se på det positive. Nå har vi sjansen til å få vasket og tørket litt støv, der vi kanskje ikke vanligvis har tid til å få ordnet ting. Ja. Akkurat. Skal jeg sjekke litt på lista igjen? Ja. En siste ting, og så har vi lyst til å avslutte litt med bønn, men det der å være takknemlig, når man ser med en litt sånn presset situasjon, så er det lett å fokusere på alt som ikke er bra. Alt som er vanskelig, alt som er utfordrende, og det skal vi selvfølgelig få lov til å gjøre. Ja. Men takknemlighet er en kjempenøkkel her. Det å være takknemlig for det vi faktisk har. Mm-hmm. Tenk så mye bra som vi har rundt oss. Så det å be for eksempel hver kveld, samles som familie sammen med barna, og be takkebønner. Mm-hmm. Takk Gud, for hva har Gud gjort i dag? Ja. Vi spør ofte barna våre, hva har skjedd i dag? Hva var bra i dag? Hva kan du takke Jesus for i dag? Og så tar vi en runde. Tenk bare lange bønner, men små ting. Ja. Så takknemlighet, da, det kan rive ned en del stress som bygger seg opp, og det kan rive ned frykt. Det å fokusere på hva Gud faktisk har gitt oss, og hva som faktisk er bra. Ja. For det er masse bra. Selv om verden er i en litt kaotisk tid akkurat nå. Ja, det er sant. Så takk for at du har sett på. Hvis du likte videoen, så gi en tommel opp, eller gi et hjerte. Ja. Så setter vi veldig stor pris på også om du deler det. Ja. Helt til slutt tenkte vi at vi skulle bare lyse velsignelsen over dere, og over Norge, og vi som er i den situasjonen her. Så vi gjør det nå. Vi gjør det nå. Ja. Så Herren velsigne deg og bevare deg. Mm. Herren la sitt ansikt lyse over deg, være deg nådig, og Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg sin fred. Mm. Ja. Gå med Guds fred. Du er elsket og høyt verdsatt av Gud. Han passer på deg og din familie. Ja. Takk for nå. Takk for nå. Vi ses igjen. Takk for nå. Ha det godt.